Hei. Vet dere, det er mange som mener at han ikke skal bruke ordet neger. Barnebøker og barnesonger blir skrevet om for at han ikke skal bruke det ordet. Og det synes jeg rart. Personlig har ingenting imot å bli kallet neger. Hei. Hei. Hallo. Hei. Hei, hvem er du? Torbjørn Eger, god dag. Torbjørn Eger? God dag. Ja, er det du som er forretningspartner til en Arnstein borti Nigeria? Ja, det stemmer. Vet du, det er en god forretningsidé. Vi sitter bare nede i Nigeria, og så sender vi ut en masse mailer, og så sender folk penger til meg. Ja, så det er du som sender ut Nigeria-mailene? Det stemmer. Ja, er ikke det ganske uetisk? Neida, det går til en god sak. En god sak? Ja, jeg har laget en organisasjon som heter for Eger uten genser. Så da går alt pengene dit. Eger uten genser? Ja, det er meg. Du ser, jeg går ikke med genser. Jeg går stort sett laken hele året. Men, hallo. Du lurer jo Arnstein Brein for veldig mye penger, du. Ja, han lurer jeg for veldig mye penger. Og når jeg treffte den, da fikk jeg så dårlig samvittighet at nå har jeg betalt tilbake alt med rent og bent. Åh, såpass. Og det kjennes godt, jeg er så hoppende glad. Ja, det kunne jo vært litt fristende som spurt om hvorfor hopper du sånn hele tiden? Ja, men da synes jeg du skal holde deg knallhard og ikke falle for den fristelsen der. Men Torbjørn, altså du sier det at du liker å bli kalt neger selv om du er såpass bleik. Ja, men nå liker jeg ikke å bli kalt bleik da. Det er et veldig støtende ord for meg. Okay. Så det er veldig bra om du klarer å unngå å kalle meg bleik selv om jeg er. Ok, ja. Men hallo, Torbjørn. Du liker å bli kalt neger selv om du er såpass lite mørk. Ja, for det at jeg føler meg som en neger. Hå? Jeg føler meg som en masai, som med seg. Men, Torbjørn, når ble du egentlig neger? Ja, det minnes jeg godt. Det var den 23. juni 2010. 23. juni 2010? Ja. Ja, hva som skjedde da? Hva som skjedde da? Ja. Ja, det var nå da søstren min gifte seg. Og når søstren din gifte seg, vet du, da blir du neger. Nei, nei, nei. Nei, da blir du svoger. Du sa svoger. Svoger, ja. Svoger. Nei, svoger han vanligvis litt mørkere i huden. Nei, ikke nødvendigvis, nei. Svoger. Det er deg, jeg. Ja, det spiller egentlig ingen rolle, for de er separert nå, så det går over i det. Bjørn Teger. Hei, Stein. Vet du at det går an å få opp sånne nyheter som på Brennytt på sånne e-middeltelefoner? Hun har hei-telefon. Ja. Hun har hei. Det er internett i dere, vet du. Hei. Men... Hva ser du på? Du må ha noen... Ja, det er rett ved en, ja. Hva ser du på? Du må få... Se der. De kommer på skjermen. Ja. Oi. Kinesisk industrispion, arrestert på Gardermoen med store mengder bilder fra norske fabrikker, kan ha hatt norske medhjelpere. Stein, var det han kineseren der du fikk telefonen ifra? Jeg ser ikke, han har ikke noen solbiler på. Hva har du gjort? Ta han, du. Nei. Ja, ta han, du. Det tørs ikke jeg. Ta han, du. Nei, det må ordne opp i selv. Nei, nei, men det går sikkert bra. Det går sikkert bra, vet du. Ja, så der. Oi, har du lest den? Fjerde bok i Fifty Shades-serien sjokkerer verden. Smertefull erotikk selger under slagordet Just do it right. Ta han, du. Nei, nei, nei. Har du lest boka, eller? Nei, morsan har... Ja, det tror jeg på. Hun har boka, ja. Oi, det er fabrikken. Ja, det er så fabrikken. Eksportsuksess for norske musefeller til Latinamerika. Har blitt spin-off-produkt for amerikansk bokserie. Det vet ikke, de bruker musefellene til. Nei. Fange mus. Ja, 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 selvsagt gjør de det. Men jeg lurer, er det fellene fra fabrikken? Ja. Funker ikke? Står det ikke om at jeg har jobbeslag i morgen?
han ikke så stubbet, så det ikke stolten, da gjør det noe. Da ble jeg sur, ja. Du kunne ha stått og tatt jobbeslag i morgen. Nå ble jeg sur, da. Ja, han Stein litt lei seg nå, men han vet ikke at det foregår mye spennende I kulissene, så jeg tror han kommer til å bli veldig overrasket. Så det, nå så mye gode forslag til hvordan vi skal markere her, og blant annet faren til Stein, han Leif Ove, Paul Mac, ja, et eller annet, han foreslo at vi måtte jo få en vakker dame til å komme på bursdagen til Stein. Ja, han foreslo rett og slett at vi skulle få Miss Universe til å komme. Ja, så jeg har prøvd å gjort et forsøk, jeg har da googlet Miss Universe, og vet du hva, det dukket opp et trøndersk telefonnummer. Så nå har jeg sendt deg en tekstmelding, og bedt om et møte her I dag for å se om hun kan komme og kaste glans da på førstårsdagen. Rånes, der du jo. Hei. Oi, det var stram parfyme, du. Ja, jeg ba om noe dyrisk. Sender du noe dyr inni der? Ja, skunk, kanskje? Nei, det var nok Støren som så. Prøv en gang til. Hest, da? Nei, men du nærmer deg. Ja. Men hallo, du ikke Mona. Nei, jeg Unni. Unni? Universet. Universet? Miss Universet, som vi bruker kan legge. Ja, men du Miss? Jeg Miss, ja. Åh? Vet du, jeg var en stund bort I ASU. Bort ja, USA mener du vel? USA mener jeg vel. Ja, det var USB jeg egentlig mener. Nei. BSU ikke noe som heter. Ja. Ja, det var borti der I hvert fall. I ja. En by som heter for Foster. Ja. Ja. Og der meldte meg på en sånn missekonkurranse. Og vet du, Ivan? Vann du? I vart Miss Foster. Og det var sikkert håret og parfymen og alt ihop. Ja. Personligheten. Ja. Så nå har jeg vært I Miss, og jeg skal love til det resten til livet. Ja. Ja. Men du, jeg hadde jo tenkt å få Miss Universe til å komme hit på, ja. For å kaste glans på 40-årsdagen til en ja. Stein I morgen. Ja, men vet du, sånn glanskasting det jeg har tenkt å holde på med nå, så det jeg kan ta det I. Ja. Kan du? Ja, ja. Jeg kan kaste glans over en stein I sommer, ikke gammel han. En stor stein. Stor? Ja. Jeg mener, hvis det en stor stein, så må ni nok kjøpe inn mer glans. Jeg har ikke så veldig mye glans å kaste over. Men hvis det bare sånn liten stein, så har noe glans liggende som jeg kunne kaste over. Hvis det... Vet du, det ble ikke helt som jeg tenkte, men takk for Nei, at du kom. Nei, men det ikke bestandig, det blir som jeg tenkte. Men takk for at du ville komme, det var ja, forklaget. Ja, vær så god, det bare hyggelig. Du, Unni, ja. Den der parfymen, hvordan dyr var det? Det kamel. Ja. Kamel? Ja, så hvis du vil kjøpe flask, så heter den kamel nummer 5. Men den dyr. Rånes! Ja, hei, Lisbeth! Har du skittet ut deg? Nei, men jeg tror det noen som har drettet på draget, I hvert fall. Du, ja. Rånes, ja. Nå jeg lykkelig. Du lykkelig, Lisbeth? Ja. Du forelsket? Nå jeg forelsket. Jeg har hørt rykter om at ja. Har du det bra? Jeg har det veldig bra. Oi, yes! Men det virker som du har det vondt, også. Ja. Torbjørn er på å eksperimentere med en bok, og så om lykke og smerte kan kombinere... Au! Oi. Vi har kjøpt den I boka 53 Shades. Nei, du Åh, Har du bruk for den? Nei. Men dere godt? Nei, det ikke så veldig godt, nei. Vi leste den 53 Shades-boka sammen, og så hver bok det med da, en stor og to små pussifeller. Ja, det bøkene fra, nei, det fellene fra fabrikken? Ja. Det Oi. Å, yes! Den smalt dobbelt, Rånes. Kveli, ja. Den gikk av midt I mellom meg, ja. Så dere musfellene fra fabrikken? Ja. Går fabrikken bra nå? Det går, så det suser fabrikken, altså går vi over til alt mulig. Gjør de det? Ja. Har du fått deg jobb der du også da? Ja, jeg har laget en musikkvideo
Eller en reklamevideo, det 98% ferdig. Har du? Og det som det vondt med sammen, men jeg ikke sikker på om det godt ennå. Men kan du demonstrere musikkvideoen her? Jeg kan gjøre det hvis jeg kommer meg bortover, så. Ja. Ok, gjør et forsøk i hvert fall. Den satt. I hurt myself today to see if I still feel. I focus on the pain, the only thing that's real. Love hurt, love scars. Nei, det jo helt fantastisk at Breinstrand Rattkjelkefabrikk har kommet i gang igjen. Og det var jo ikke så unaturlig at de kunne produsere musfeller, for de hadde jo veldig mye treverk og fjærstål på lager. Men at musfellene skulle brukes til noe helt annet, det jeg så ikke en kom. Men klart, folk på Breinstrand bryr seg jo ikke om hva der musfellene brukes til. De jo mest glad for at de har fått igjen jobben. Så nå har jo alle fått igjen jobben. Ja, selv Jostein Brein har fått igjen jobben sin. Men det jo det som typisk med Jostein, vet du, han får jo de jobbene som ingen annen vil ha. Så han var jo testkjører tidligere, så jeg spent på hva han driver å teste nå. Ja. Du, vi ringer Jostein på FaceTime, så får vi se om hva han holder på med, nå. Jostein, gratulerer med at du har fått igjen jobben. Åh, oh, fuck! Ja, hva tester du nå da? Ja, nå holder jeg på med en mye datatelle, men du dropper. Musfeller. Ja, musfell. Ja. Som automatisk fjernpip. Fjernpip. Fjernstyrt. Det aldri noen knapper sammen. Og da gjør det sånn. Og så slører jeg over den. Og så kan jeg prøve. Jeg kan jo prøve her. Jeg kommer ikke nå. Katten har fått sove seg. Jeg må prøve å få sove. Jeg får ikke sove. Jeg holder meg våken hele natten. Jeg har lys i ansiktet.
Jeg får ikke sove. I morgen er min store dag. Jeg kan dessverre ikke love at jeg i kjempeslag. Det bare trist å vakne. For ingen der. At ingen av vennene sånne. Jeg gir til å være der. Herre kommer han, så han er trofast, og så er han. Hva heter han med trofast? Ingen. Jeg tror jeg har sett å brodere om kveldene, og du kommer da sett opp. Bokar. Du og hei. Tusen takk. Har du husket på meg? Har du husket på meg? Det Farrykk. Kjære alle sammen. Dette en stor dag for oss alle. Fabrikken går så det suser, og vi har solgt hele restopplaget av rattkjelker til Kina via vårt eksportfirma Meyer og Sæther. Men sist, men ikke minst, så fyller jo vår hovedaksjonær Stein Brein 10 år i dag. Og jeg husker selv gleden ved å få en rattkjelke selv på min egen 10-årsdag. Og vil derfor overrekke det eneste eksemplaret som spesiallaget i vår ombygde fabrikk. Superduper-utgaven Ratti Esse X. Vær så god. Ja, tusen takk, ja. Det Ratti Esse X, gutt. Sånne er bestandig ønsket meg. Er det? Jeg er glad jeg fikk rattkjelken, og ikke sparken. Nå skal jeg ut og prøve den. Ut og prøve den. Ja, må vi prøve den. Ut og prøve den. Sparken, det styggfallet. Dere kjennes til å kjøre her, dere. Det bra sikker på. Så dere som foregikk der. Den der jævla karotteskiten som står der da, og deler ut en rattkjelk. Ikke inn lager den selv, og ikke inn betaler den selv all. Og det er noe å karotte. Da er han lest med meg da. Men her kniven så gis den ikke en jævlstakspresang at den stein i. Ja. Instrument i alldeles flatte nytt instrument, og når de var ferdige med det, så var jeg faktisk litt material igjen, så da snikket jeg to instrumenter. Og så skal vi pina det dansål, men jeg skal... En Kurt, bror min, han har geografert en dans i forgrannet våre som heter for en leindans. Den skal vi framføre etterpå, for vi har begynt å tenke på det. Vi skal slå et slag for leindansen med nå. Og i hvert fall noe å slå med. For det er fint noe å slå på. Skal vi se. Der. Ja, men det her skal fungere, det er så... Hei, ja. Yeah.
Øystein. Så her, her er isen ikke selv. Er du klar til å ta imot en stor gevinst ifra meg? Her skal du få i trekspill, ja. Så siste sort. Det er is med stykket. Dessverre så er en G som vi lakkert, så ser det ikke ut. Kan du ta en slått en lenlender, for eksempel? Ja. Sånn. Sånn, ja. Ja. Med nytt trekspill, det var kjempefint. Og så fin lyd da. Nei. Hei. Vet du, jeg held på å bli bonuspappaen din. Gratulerer med den. Så jeg lurer kanskje på om du kunne ha spilt en litt sånn smektende melodi, så kunne jeg og mora di prøvde oss på en lakendans i lag. Lakendans? Nei, Stein, hva skal vi spille da? Du, kanskje vi tar noe latinamerikansk og romantisk. Den der lambada, husker du den? Den går i demol. Du har spalt inn før du? Ja, ok. Prøv. En frisk og overraskende velskapt gutt, når man tenker på hvordan foreldrene ser ut. Ja, det er fødselsattesten til en stein. Jeg har fått den til en doktor Akula mot gi den til en stein, sånn. Og, men det ser ut som om han har gjort en endring her. Hva er det det? Så, Sigmund. Ja? Han har fått fødselsattesten til en stein for en doktor Akula, så jeg måtte gi den til en stein. Og, ja. Men han ser at han har endret på tidspunktet. Hvorfor det? Det var rart. Nei, du. Det var jo i 1980 da han startet med sommertid. Ja, det var det, ja. Og doktor Akula fann jo aldri ut av det klokkstillingen han, vet du. Nei. Så det var, hvis det en time feil, så er jo ikke han født i 29. mars. Nei, i februar, han er født 1. mars, da. Ja, for det står... Ja, men du, det får jo... Vi må se til en stein. Ja. Har du sett stein? Stein, Brein, er du her? Jeg har begynt å feste her nå. Halvfesting nå. Du, kan ikke komme hit en tur? Her er hard med festen å gjøre, kan du si. Ja, men vi ikke måtte drikke opp eventyrbrysten, da. Kom og se her nå, Sten. Jeg har fått brev fra doktor Akula. Jeg er så oppbobla. Ja. Så jeg ikke må blåse hardt. Ja. Er jeg såp nedpå? Er jeg såp nedpå? Det var såp, ja. Det var såp. Da må du bare blåse litt svakere. Bøy! Stein. Det er en boble på øynene nå. Ja. Stein, vet du hva som står i fødselsattesten din? Nei.
Vet du hva som står I fødselsattesten din? Nei, jeg står sikkert at jeg født. Jo, jo. Men det står at du ikke født 29. februar klokka 23.30. Nei, du født 1. mars klokka 00.30. Sten, vet du hva det betyr? Nei. Gratulerer med 40-årsdagen I morgen. Har jeg jobbet sånn I morgen? Ja. Det var voldsomt hvor det tok av her, da. Hva skal du si? Og nå jo showet her snart ferdig. Showet her snart ferdig, men etterpå, vet du hva vi skal da? Nei. Bort til Røyen her mot hold. Faren din, he bedde jo opp hele bygda til kjempe overraskelsesparty. Men Stein, vet du hva? Her betyr også at du nå har jobbersdag hvert år. Ja, 40 minus det jeg da, min da. 40 minus 10, det 30. Da jeg 30 jobbersdager til gode. Nå skal vi festing, ja. Jeg tar 20, nå står jeg 15 etterpå. Men jeg vil ha en bursdagssang. Ja, for Stein, du skal jo leve lenge. Bli opp og søng bursdagssangen til Stein. Jeg skal leve lenge. Du klar? Latter og glede, lenge, lenge leve. Hurra for Stein! Ikke da det? Jeg så på TV-en. Bli med. Jeg får ikke det siste. Ha det bra! Ha det! Analyse av det følelse som kan beskrive